Hedersprisen henger högt och det är så kvart år att hedersprisen blir delt ut. I år har spelmanskommittén funnit fram till en värdig vinnare. Det är ett människa som har jobbat länge och intensivt med att främja den musikalske kulturarven vår. En traditionsbärare och förnyare. Och vinnaren sitter här i salen ikväll. Gratulerer med prisen, pappa. Det var vel fortjent. Årets hederspris går til Sven Nyhus. Som kommer fra en meget musikalsk familie og begynte å spille allerede som guttunge. I 1932 stiftet han Glåmos Spellemannlag sammen med sin mor og far og brødre. I 1956 ble han oppfordret av Johan Falkberge og dra til Oslo for å ta klassisk musikkutdannelse. Da skal jeg først få lese juryens begrunnelse til deg. Kjære Sven, du har levd et ufattelig rikt musikkliv. Du er en fremragende felespiller. Du er en nyskaper innenfor folkemusikken. Du er Røros Polsens gode hyrde. Og du har nå dokumentert ditt livsverk gjennom den praktfulle nye CD-samlingen Pols i Røros traktum. For alt dette har Spelmannskomiteen i største respekt vedtatt å tildele deg hedersprisen. Gratulerer! Takk, Lars. Hva skal du få til her? Jeg vet så vel hva de gamle sier, og jeg vet så vel hva de tyser. Til jeg meg en tramt og tris, så blir det alt for mye. Jeg går til hjem og slår deg til ro, gjør det ikke gå på noe kro. Så sparer du på pungen din, så slipp du hugge fina. Det var mer enn en stor overraskelse. Og hvis jeg skal si noen ting om Polsens framtid, så måtte det være at den skulle leve i videre 300 år. Det her passer også forresten veldig godt i dag, for det er vel Rørosmartnans siste kveld for det her året. Og der danser en pols på mange steller, og der er det mange tusen mennesker. Jeg vil takke alle som har bidratt for at jeg har fått denne CD-samlingen utgitt. Og ikke minst min datter Åsil, som vi så på skjermen her. Og ellers Lindberg Lyd og andre. Hjertelig takk.